Det er ingen maske som passer til alle. I en studie vi har gjort i norsk smelteverksindustri, så viste det seg at 37% av arbeideren brukte en maske som ikke passet til deg. Hvis masken ikke passer til ansiktet, så vil det bli lekkasje mellom ansiktet og maskekroppen. Og forurenset luft vil komme inn via lekkasjen og inn i masken. For å finne en maske som passer, så kan en gjøre masketetthetstesting. Der bruker en et instrument som måler partikler i lufta. Det instrumentet har to slanger. Den ene slangen kobler vi til maska, og den andre slangen måler partikler i lufta ut forbi maska. Så sammenligner da instrumentet antall partikler inn i maska og antall partikler ut forbi maska. Og for å bestå testen så skal det være minst 100 ganger færre partikler inn i maska enn ut forbi maska. Den personen som skal testes, han gjenger da på tredemølle med masker på seg og gjør 7 ulike øvelser. Og de 7 øvelsene, det er å gå og puste normalt, gå og puste dypt, se fra side til side, se opp i taket og ned i gulvet, snakke, det vil si telle høyt fra 100 og nedover, bukke, og så er det gå og puste normalt igjen. Hver øvelse til ca. 80 sekunder, så testens til ca. 10 minutter per maske. De her øvelsene de skal representere ulike bevegelser og utfordringer masker kan bli utsatt for på arbeid og i arbeidssituasjonen.